Kisten. Kapittel 1 Bergen. Det var en gang en mann som bodde på Vestlandet. Mannen var ganske gammel. Han het Andreas. Andreas hadde aldri giftet seg. Han hadde hverken barn eller familie i nærheten. Han hadde bodd alene i mange år, men han var veldig snill. Han behandlet alltid alle pent. Andreas hadde aldri reist langt. Han hadde reist rundt der hvor han bodde på Vestlandet. Men han hadde ikke vært lengre. Nå var det på tide å gjøre noe. Han hadde et oppdrag. Andreas hadde ikke veldig god råd, men han var ikke fattig. Han hadde spart litt penger i sine yngre dager. Han planla å bruke disse pengene på oppdraget sitt. Han skulle til 3 forskjellige steder. Han trengte penger til mat, hoteller og reise. Han hadde et oppdrag, og han måtte gjennomføre det. Andreas reiste først til Bergen. Det var mange mennesker som så på ham da han gikk forbi. Han hadde ikke klippet håret på lang tid. Han hadde langt skjegg. I tillegg var klærne hans veldig merkelige. Han så litt annerledes ut der på gaten i den store byen. Andreas kom frem til Nygårdsparken. Det er en stor park i Bergen. Den var full av folk. Andreas nærmet seg en ung mann. Mannen var omtrent 25 år gammel. Han leste en lokalavis. Han satt og lente seg mot et tre. Han så veldig rolig ut. Andreas satte seg ned ved siden av mannen. «God dag», sa Andreas. «Hei», svarte mannen. Han så mistenksomt på Andreas. Så fortsatte han å lese. «Hvordan har du det, David?» sa Andreas. Mannen løftet blikket. Han var veldig overrasket. Hvordan visste dette merkelige mennesket navnet hans? Han så forsiktig på den gamle mannen. «Sa du David?» spurte han. «Ja, jeg gjorde det.» «Hvordan kjenner du navnet mitt?» «Det kan jeg ikke fortelle deg.» David sluttet å lese avisen. Han så på Andreas. Denne gangen enda mer forsiktig. Han så på det lange skjegget. Han forsøkte å se for seg mannen uten skjegg. Ingenting. Han hadde ingen peiling på hvem han var. «Hva er det du vil?» spurte David. Nå var han blitt veldig mistenksom. «Ta det med ro», sa Andreas. «Jeg er ikke kommet for å skade deg. Jeg er her for å fortelle deg om noe. Sett i gang.» Andreas tok et bilde ut av lommen sin. På bildet var det en kiste. Den så veldig gammel ut. Det så også ut som om det kunne være noe inni den. Noe av verdi. «Hva er det for noe?» spurte David. «Vet du ikke hva det er?» «Det ser ut som en kiste. Jeg har aldri sett den noen gang.» Andreas så nærmere på David og pekte på bildet. «Se på dette.» David så på bildet. Kisten hadde en lås. På låsen sto det 3 nulltall. «Det er en lås.» «Nettopp, og», fortsatte Andreas. «Tallene mangler?» spurte David. «Akkurat», sa Andreas. «De 3 tallene mangler.» Han så enda nærmere på David. «Jeg trenger de 3 tallene til oppdraget mitt», sa Andreas. «Oppdrag? Hvilket oppdrag?» «Det kan jeg ikke si deg», svarte den gamle mannen rolig. David forstod ikke. Han hadde ikke peiling på hva mannen ville. Hvordan kunne han gi mannen tall han ikke visste noe om? Endelig sa Andreas, «Jeg er sikker på at du har et av de tallene.» «Jeg skjønner ikke hva du snakker om.» «Tenk deg om, David. Du har helt sikkert en gammel gjenstand.» «En gjenstand som har et tall på seg?» David tenkte seg nøye om. Han hadde ingen sånn gjenstand. Han var sikker på det. Men så husket han noe. Han hadde faktisk en gjenstand med et tall på. Kanskje var det den det gjaldt? «Nå som du nevner det», sa han ivrig, «jeg kan ha noe som stemmer.» «Vent her. Jeg skal gå og hente det.» «Hvor skal du?» spurte Andreas. «Hjem»,
Jeg må hente noe. Vent. Jeg blir med. David så mistenksomt på mannen igjen. Han var gammel. Han så hyggelig ut. Han antok det var greit. Ja vel, sa han. Følg med. David og Andreas forlot parken. De gikk tilbake langs en liten gate. Så tok de en buss til Davids hus. Det lå i en annen del av byen. Mens de var på vei, spurte David Andreas, hva heter du? Jeg heter Andreas. Andreas Haugen. Og hvor lenge har du vært i Bergen, herr Haugen? Og vær så snill, kall meg Andreas. Du trenger ikke være så høflig. Ja vel, Andreas. Hvor lenge har du vært i Bergen? Jeg har vært her i 2 timer. Jaså? Det er ikke lenge. Nei, men jeg liker meg godt. Det er mange hyggelige mennesker og fine steder her. Ja, det er det. De 2 mennene fortsatte å prate sammen. De var fort fremme hos David. Huset var lite og ryddig. David tok Andreas med til garasjen. Der hadde David bevart mange ting fra gamle dager. Han hadde ting fra da han var liten gutt. Han hadde noen gamle bilder. Han hadde til og med gamle karakterkort. Hva er det vi leter etter her? Spurte Andreas. Jeg kom på noe jeg har. Det kan være den gjenstanden du ser etter. En gammel gjenstand? Med et tall på? Ja, en gammel gjenstand med et tall på. Vent et øyeblikk, er du snill. Jeg skal lete etter den. David lette i en halvtime. Andreas forsøkte å hjelpe til. David ba Andreas om å sette seg. Han ville finne den selv. Etter en time hadde han endelig funnet tingen. Se her, Andreas, sa han ivrig, jeg har funnet den. Hva har du funnet? Spurte Andreas. Han reiste seg og gikk bort. Han så forsiktig på David. Hvordan vet du at det er den jeg skal ha? Jeg vet ikke, men jeg har hatt den lenge. Og det er et tall på den. David pakket opp et gammelt stoff. Inni lå det et gammelt gullkjede. Og i anhenget på gullkjedet var det et tall. Da du sa du trengte en gjenstand med et tall på, begynte David, husker jeg dette. Husker du hvem som ga deg dette gullkjedet? Jeg er ikke sikker. Jeg har hatt det siden jeg var liten. Andreas smilte. Han åpnet garasjedøren. Hvor skal du hen? Spurte David. Jeg er ferdig her, svarte Andreas. Husk det tallet. Og les dette. Han ga David et brev. Og så gikk han sin vei. Vent. Kom tilbake. Vil du ha kjedet? Ropte David. Men Andreas var borte. Han hadde forsvunnet gjennom døren. Andreas dro tilbake til sentrum. Han tok bybanen til flyplassen. Det neste stoppestedet hans var Trøndelag. Kapittel 2 Trondheim. Noen få timer senere var Andreas trygt fremme i Trøndelag. Byen, Trondheim, var full av mennesker. Det var mange spennende ting å se og gjøre. Men Andreas hadde et oppdrag. Han visste akkurat hvor han skulle. Andreas tok en drosje. Han ga sjåføren en adresse i området. De ble enige om en pris. Det var i utkanten av Trondheim. Etter en stund kom han til et stort hus. Huset så veldig dyrt ut. Eieren tok godt vare på det. Det tilhørte sannsynligvis en som var rik. Huset hadde en veldig stor hage. Det var flere hunder som løp omkring der. Huset hadde til og med en tennisbane. Andreas sto utenfor. Han bare så på huset en stund. Så banket han på døren. Han banket på en gang til og ventet på at noen skulle svare. Hallo, ropte han. Det kom ingen. Det så ikke ut til å være noen hjemme. Den gamle mannen så seg rundt. Han bestemte seg for å vente. Andreas tok frem bildet av kisten. Han så nøye på det og smilte. Han la bildet tilbake i jakken sin. Han ventet litt lenger.
Andreas hørte en bil nærme seg. Som forventet var det en dyr bil. Det satt en kvinne i den. Hun hadde store solbriller på seg. Hun så ikke Andreas. Kvinnen trykket på en knapp. Garasjedøren gikk opp. Hun kjørte sakte innover. Hun så fremdeles ikke Andreas. Kvinnen strakk seg mot knappen igjen. Hun ville stenge garasjedøren. Andreas kunne gå glipp av henne. Unnskyld meg? Vent, ropte Andreas. Endelig la kvinnen merke til Andreas. Hun stoppet med en gang. Garasjedøren holdt seg åpen. Ja? Hvem er du? Spurte hun. Kan jeg få snakke litt med deg? Spurte Andreas. Kvinnen så mistenksomt på ham. Hun gikk ut av garasjen. En hushjelp kom opp fra hagen. Han så på kvinnen og sa, Nina, skal jeg ta meg av bilen? Ja. Takk skal du ha, Morten. Nina Larsen, hvis ikke jeg tar feil, spurte Andreas. Jo, det er meg. Nina så nøye på Andreas. Jeg er kommet for å snakke med deg. Det er viktig. Viktig? Hvis det er forretninger det gjelder, kan jeg henvise deg til kontoret mitt. Nei. Det er ikke forretninger, svarte Andreas. Hva kan det ellers være? Spurte Nina. Andreas bare smilte. Vel, uansett hva det er, kan du bli med meg inn? Kom, er du snill? Andreas fulgte kvinnen inn. Huset var veldig stort. Det var faktisk kjempestort. Det var også veldig vakkert. Er alt dette ditt? Spurte Andreas. Ja, svarte hun. Jeg jobber som designer. Da jeg var 19 startet jeg en bedrift. Hun stoppet og så seg rundt. Hva skal jeg si? Jeg har gjort det veldig bra. Jeg ser det. Wow! Du må ha arbeidet mye. Ja. Jeg har jobbet hardt. Hun begynte å gå igjen. Kom denne veien, er du snill. Andreas og Nina gikk opp noen trappetrinn. De kom til en stor dør. Det var en veldig pen tredør av gammelt design. Er huset ditt veldig gammelt? Spurte Andreas. Nina smilte. Nei, det er det ikke. Men det ble bygd etter en gammel tegning. Jeg har veldig klassisk smak. Nina åpnet døren. Andreas så seg forbauset rundt. Rommet var enormt. Det var fullt av fine og dyre møbler. Det var også veldig ryddig og pent. Morten, hushjelpen, kom inn. Han hadde med seg ettermiddagsmat. Unnskyld, jeg fikk ikke med meg navnet ditt, sa Morten. Andreas? Andreas, vil du ha noe å drikke? Ja, gjerne en kopp te. Tusen takk. Nina tok av seg jakken sin. Det var en veldig varm dag. Morten snakket til Andreas igjen. La meg ta jakken din. Andreas tok av seg jakken sin. Han ga den til Morten. Morten gikk ut, men kom fort tilbake. Han ga Andreas en kopp varm te. Så lot han Nina og Andreas være i fred. Nina og Andreas satte seg ned. De så på hverandre. Velkommen hjem til meg, Andreas. Kan du fortelle meg hvorfor du er her? Andreas drakk litt te og satte koppen sin tilbake på bordet. Jeg trenger et tall, sa han rolig. Nina ble like forbauset som David. Et tall, spurte hun. Ja, et tall. Et bestemt tall, spurte Nina. Ja. Det skal være på en gjenstand du har. Kan du tenke deg hva det kan være? Nina tenkte seg om en stund. Hun forsøkte å forstå hva Andreas mente. I motsetning til David kunne hun ikke huske noe. Jeg skjønner ikke hva du mener. Hvis du kunne være så snill å forklare. Andreas så seg rundt. Det andre tallet må være her et eller annet sted, tenkte han. Bildet, selvsagt. Han måtte vise henne bildet.
Kan du be hushjelpen din hente jakken min? Spurte Andreas. Selvsagt, svarte Nina. Morten gikk ut. Noen sekunder senere kom han tilbake med jakken til Andreas. Andreas lette i lommene på jakken sin. Den hadde mange lommer. Det var vanskelig å finne bildet. Det tok tid. Nina ble utålmodig. Endelig fant han det. Her er det. Andreas lo. Jeg fant det. Det er denne vi trenger det tallet til. Han la bildet av kisten på bordet. Nina tok opp bildet. Hun så nøye på det. Plutselig husker hun noe, jeg vet ikke hvorfor, men jeg tror jeg husker noe, sa hun. Tenk, Nina, tenk hardt, sa Andreas. Nina reiste seg. Bli med meg, Andreas, sa hun. Jeg vet ikke hvem du er eller hva du vil. Men du har fått meg til å tenke på noe. Andreas smilte. Han og Nina gikk ut av huset. De gikk inn i en liten bygning som lå ved siden av. Innvendig lignet det et lite, privat museum. Det var mange tegninger, malerier og andre verdifulle ting der. I nærheten av en vakker tegning fant Nina en liten boks. Hun åpnet den. I boksen lå det et kjede. Kjedet var likt som det David hadde. Det var veldig gammelt, men Nina klarte å åpne anhenget og kunne fremdeles lese tallet som var inni det. Nina ga Andreas kjedet. Han så nøye på det. Ja vel. Det er alt jeg trenger, sa han rolig. Jeg forstår fremdeles ikke, Andreas. Hva er det du vil? Kisten minnet meg om kjedet. Men jeg skjønner ikke hvorfor. Gjør du? Er det viktig? Andreas stoppet et øyeblikk. Jeg må gå nå, Nina. Ikke still flere spørsmål. Han rakte henne et brev. Så tok han en pause og sa, husk tallet? Og les dette. Det vil hjelpe. Andreas snudde seg og gikk sin vei. Idet han forsvant ropte han, jeg er på vei til Oslo. Vi ses snart, Nina. Nina hilste ikke tilbake. Det kunne hun ikke. Hun hadde ikke peiling på hvorfor Andreas hadde kommet. Hun så på brevet. Det hele virker veldig mistenksomt, men allikevel ganske viktig. Hun foretrakk å glemme det hele. Men den gamle mannen skulle få lov til å ha det gøy. Hun åpnet brevet sakte. Kapittel 3 Oslo. På Trondheim flyplass kjøpte Andreas mat til reisen. Han trengte å hvile. Han begynte å bli trøtt. Så husket han oppdraget sitt. Det var bare en person igjen å møte. Så var oppdraget fullført. Andreas gikk ombord på flyet. Kort tid etterpå var han i Oslo. Som vanlig tok han en drosje inn til byen. På veien inn kjørte drosjen forbi Museet for samtidskunst. Andreas så hvor stort det var. Han spurte sjåføren, har du vært på det museet noen gang? Ja. Det er fint, men kunsten er veldig merkelig. Det er veldig moderne. Alt for mange merkelige former og farger. Jeg foretrekker klassisk kunst. Det gjør jeg også, sa Andreas. Jeg har alltid foretrukket klassiske ting. Han så ut av vinduet mens drosjen fortsatte å kjøre. Endelig kom Andreas frem til Oslo sentrum. Han betalte sjåføren, gikk ut og så seg omkring. Det var så mye å se. Men han måtte konsentrere seg. Oppdraget hans var nesten fullført. Andreas visste ikke riktig hvor huset til den tredje personen var. Han stoppet en mann på gaten og viste ham adressen. Unnskyld, kan du fortelle meg, hvordan kommer jeg meg dit? Spurte han. Å, jeg kjenner til det stedet, svarte mannen. Det er ved siden av båtutleiefirmaet. Han viste Andreas hvilken retning han skulle gå. Tusen takk, sa Andreas og gikk sin vei. Andreas bestemte seg for å gå. Det var sunt å gå. Dessuten holdt viktige begivenheter på å skje. Det vil gi ham tid til å vurdere saker og ting.
Til slutt kom Andreas frem til båtutleiefirmaet. Ved siden av var det et lite trehus. Jeg håper det er noen hjemme denne gangen, tenkte han. Han husker Nina i Trondheim. Han likte ikke å vente. Han var utålmodig, han også. Andreas banket på døren. En ung mann i 25-årsalderen åpnet døren. Han lignet litt på Andreas, men uten skjegget. Hallo, sa mannen. Hva kan jeg hjelpe med? Har du lyst til å leie en båt? Kanskje bestille en tur? Nei, svarte Andreas. Jeg heter Andreas, fortsatte han. Jeg vil snakke med deg. Ja visst. Jeg heter Arne. Kom inn. Andreas så seg rundt. Huset var klassisk og greit. Eieren så ut til å være både klassisk og grei selv. Arne hadde på seg enkle klær. Han hadde klassisk smak. Alt var pent og ryddig. Vel, sa Arne. Du ville snakke med meg? Andreas begynte å snakke. Men så la han merke til noe. Arne hadde på seg en ring. Det var et tall på ringen. Andreas begynte å le. Hva er det? Spurte Arne, bekymret. Jeg trodde det skulle bli vanskeligere. Unnskyld meg, sa Arne. Den ringen din? Hvem fikk du den av? En gave jeg fikk for lenge siden. Da jeg var en liten gutt. Jeg husker ikke hvem som ga den til meg. Jeg tror det var et kjede før. Andreas så på tallet. Han hadde funnet alle de 3 tallene. Oppdraget hans var fullført. Nesten fullført. Det var bare et par ting til som måtte gjøres. Da Arne, begynte Andreas, se på dette. Han viste Arne bildet av kisten. Denne kisten har en lås. Vi trenger 3 bestemte tall for å åpne det. Og 3 forskjellige mennesker har de tallene. Du er en av dem. Arne så mistenksomt på ham. Så spurte han, og hva er det i kisten? Det kan jeg ikke si akkurat nå. Men hvorfor har jeg tatt tallene? Det kan jeg heller ikke si noe om, svarte Andreas. Han ville ikke si noe mer. Ikke enda. Andreas ga Arne et brev og fortsatte. Les dette brevet. De 2 andre har fått like brev. Brevene forteller hva man skal gjøre. Jeg må gå nå. Stol på meg, vi sees snart. Andreas snudde og gikk sin vei. Arne var så overrasket at han ikke visste hva han skulle gjøre. Han åpnet brevet. Der sto det, kjære David, Nina og Arne. Takk for at dere leser brevet mitt. Som dere vet har jeg hjulpet dere med å finne et tall hver. Det er 2 andre mennesker som også har et tall. Disse tallene betyr ingenting hver for seg. Men til sammen åpner de en kiste som er på Vestlandet. Kisten er hjemme hos meg. Jeg vil gjerne invitere dere dit. Møt meg der om 3 dager. Det er ikke noe annet jeg kan skrive nå. Ikke prøv å kontakte meg. Dere får snart vite hvem jeg er. Men i dag er ikke dagen for det. Ha en god tur. Hilsen Andreas. 3 dager senere kom David, Nina og Arne til Bergen. Alle 3 dro til adressen som sto i brevet. Nina og Arne kom frem først. Så kom David. Hei, sa David. Hallo, sa Nina og Arne. Alle 3 stoppet opp et øyeblikk. Endelig spurte David, hva gjør vi her? Har dere lest brevet? Spurte Nina ivrig. Ja, svarte begge mennene. Men jeg har ikke peiling på hva dette gjelder, la David til. Vel, la oss gå og finne ut av det, sa Nina. Hun banket på døren. Andreas åpnet døren for dem. Han var pent kledd. Tross alt var dette en veldig spesiell begivenhet. Hallo, sa han rolig. Så inviterte han dem inn og sa, takk for at dere kom. Huset var enkelt og ryddig. Det var veldig klassisk. Andreas foreslo en kopp te, men ingen av dem ville ha.
De var altfor spente. Til slutt smilte Andreas og sa, «Følg meg». Andreas tok Arne, Nina og David inn i et rom. I midten sto kisten. De løp mot kisten. De hadde hvert sitt tall. De var klare til å åpne kisten. David begynte. Så satte Nina inn sitt tall. Til slutt var det Arnes tur. Da han satte inn tallet sitt, kom det en lyd fra låsen. Arne tok opp lokket på kisten. Den var helt stappfull. På toppen lå det et annet brev. Arne L.O. Ha. Enda et brev? Jeg kan ikke tro det. Er det noen som vil lese det? Spurte Nina. Jeg leser det, sa David. David tok brevet ut av kisten. Han leste høyt for de andre. Hallo, David, Nina og Arne. Tusen takk for at dere kom. Jeg har fått dere hit for en spesiell grunn. Dere vet alle tre at dere ble adoptert. Jeg sjekket det med byrået. Davids hender skalv. Er det tilfelle for dere også? Ja, sa Arne. For meg også. Fortsett, sa Nina. Dere tre. Dere er søsken. Jeg er onkelen deres. Moren deres var søsteren min. Hun og faren deres omkom i en ulykke. Det skjedde like etter at David ble født. Disse tingene tilhørte foreldrene deres. Kjedene kommer også fra dem. Etter det forferdelige tapet av foreldrene deres, var jeg den eneste familien dere hadde. Jeg forsøkte å opprettholde en tradisjonell familieordning. Men jeg kunne ikke passe på et nyfødt og 2 små barn alene. Dere måtte adopteres bort. Jeg ville ikke sette dere på institusjon. Men jeg ville være sikker på at dere fikk kjærlige og gode foreldre. Jeg ville at dere skulle ha det beste mulige livet det gikk an å få. Jeg ba et adopsjonsbyrå om hjelp. Nå som dere alle er voksne, er tiden inne. Jeg måtte fortelle dere dette. Dere har flere familiemedlemmer enn de dere allerede er glad i, se dere rundt. Jeg oppmuntrer dere til å møte hverandre, og til å møte meg, onkelen deres. Kjærlig hilsen. Andreas. David, Nina og Arne så på hverandre og snudde seg. Der sto Andreas, onkelen deres. Han så på dem og smilte. Jeg har så mye å fortelle dere, sa han rolig. Takk for at du fulgte med hele veien. Abonner på Norwegian Connect for flere lærerike videoer om norsk.